støtte til kampen for noe så selvfølgelig som demokrati og grunnleggende menneskerettigheter. Og derfor så har vi jo også bidratt sammen med andre nordiske og baltiske land med ganske mye penger til undersøkelser og bevisinnsamling på nettopp den torturen og de overgrepene mot menneskerettighetene som Linda. Det er å gi vår fortsatt fulle støtte til kampen for noe så selvfølgelig som demokrati og grunnleggende menneskerettigheter, og selvfølgelig også bidra til fortsatt internasjonal oppmerksomhet om kampen deres.